that to the drum you got. Da skal vi ta for oss det siste eksempelet. Det eksempel 44 om maksimal gjennomstrømming. Og dette her faktisk et eksempel som også stod i læreboka i operasjonsanalyse. Stod i kapittel 5, var det vel, om nettverksmodeller. Problemstillingen altså at vi nå skal prøve å finne maksimal strømmen gjennom et nettverk. I dette tilfellet så Statoil, eller Startoil står det her, som må transportere store mengder utstyr og materialer til utbygging av et nytt anlegg. De trenger 60 tonn som må transporteres hvert døgn fra basen node A til H som utbyggingsstedet her. Via diverse knutepunkt B til G i nettverket her da. Og transporten mellom disse stedene, den da koordinert tidsmessig, men de har ulik kapasitet, og den kapasiteten nå angitt for hver av greinene her. Og da spørsmålet, vil selskapet her greie å transportere 60 tonn fra A til H hvert døgn? Da har altså kapasiteten angitt for hver grein, sånn som det her. Og i dette tilfellet så det rettet greina. Vi ser at det fra A til B, men ikke fra B til A, for eksempel. Det var en plass at det i begge retninger, fra F til G og fra G til F, men vi ser at det ulik kapasitet. Så i sånne situasjoner der det ikke samme koeffisienten på en grein i begge retninger, så må vi altså ha en rettet grein for en retning og en annen rettet grein i motsatt retning. Så fra F til G så kapasiteten 20, mens fra G til F så kapasiteten bare 15. Så det var da det spesielle med det nettverket her. Så nå har vi altså bare rettet greina. Og her da tabellen som viser kapasiteten. Og i utgangspunktet så var det faktisk dette her som var dataen våre. Dette her en tidligere eksamensoppgave. Og da var det teksten gitt den tabellen her, og så var studentene bedt om å da tegne nettverket. Så det kan være en god øvelse her. Starte med den tabellen, lista over alle greinene, og så tegne et sånt nettverk. Så her har vi da lista opp kapasitetene til alle greinene i nettet, eller i nettverket. For å løse dette problemet her, så det et enkelt triks. Det rett og slett å legge til en returgrein. Alle greinene her har jo nå en eller annen øvre eller nedre kapasitetsgrense. Og i tillegg så kan vi selvsagt ikke sende mer ut fra en node enn den mengden som kommet inn til noden. Og som sagt, for å løse problemet så det veldig vanlig å legge til en returgrein fra endenoden tilbake igjen til startnoden. Og det vi da gjør det rett og slett å maksimere mengden langs den returgreina. Og så har vi da som krav at den mengden skal sendes gjennom nettet igjen, og som en da loop her. Så vi forestiller oss en evig loop der vi maksimerer strømmen tilbake igjen, som da skal sendes via nettet på den måten her. Men da selvsagt uten å overskride kapasiteten langs de ulike greinene her. Så det da en enkel måte å løse dette problemet her på. Og N er nå lille N, antall noder, store N er mengden av noder. I vårt tilfelle har jeg nå nummerert dem, og vi hadde jo bare bokstaver i sted. Nå har jeg nummerert dem fra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8. Da. Så det blir 8 noder i stedet for A, B, C, D, E, F, G, H og AD i utgangspunktet. Men det som regel lettere å operere med tall når vi nå skal formulere matematisk. Så jeg har nummerert nodene i stedet for. Og i dette tilfellet så altså rettet greina. Så det fra 1 til 2, 1 til 3 og så videre, 7 til 8, og så returgreina 8 til 1. Det blir da en sånn virtuell grein.
Og QIJ er nå den maksimale transportkapasiteten fra node I til node J, altså for eksempel fra node 1 til 2, så er QI1-2, den er lik 30, som er maksimal kapasitet. Og XIJ er nå den mengden som blir sendt fra node I til node J, og vi skal maksimere returverdien på returgreina. Og beslutningsvariablene er altså hvor mye som skal sendes langs de ulike greinene. Og i dette tilfellet inklusive hvor mye som skal sendes på returgreina. Så vi skal altså maksimere nå verdien fra endenoden N til startnoden 1. Dette blir da den virtuelle returgreina vår. 8.1 blir da den, i vårt tilfelle, den greina her. Så det blir da en beslutningsvariabel som samtidig skal maksimeres verdien på. Så dette både en variabel og målfunksjonen vår. Vi skal maksimere 8.1 her. X8.1 er målfunksjonen vår, som da blir verdien på den returgreina. Samtidig så må det være slik at det som sendes inn til en node må sendes videre. Vi kan ikke lagre, og vi kan selvsagt heller ikke sende mer fra en node enn det som er kommet inn til noden. Så i dette tilfellet her så summeres da alt som kommer inn til noden. Det må sendes videre, slik at for node 1 for eksempel, så er det da den virtuelle returgreina 8.1 som kommer inn til noden, og det må være lik det som går ut, enten X1.2, X1.3 eller X1.4. Så det blir da summen fra node 1 til 2, fra node 1 til 3 og fra node 1 til 4. Så sum inn skal være lik sum ut. Samme for node 2, det som kommer inn til node 2 er da X1.2, og det som går ut går enten til node 4 eller til node 5, x24 pluss x25. Og tilsvarende node 3, det som kommer inn til node 3 er da fra node 1, og det må tilsvare det som går ut til node 5 eller til node 6. Så dette blir da materialbalansene våre på en måte. Vi må sende ut fra en node akkurat like mye som har kommet inn til en node. Vi kan altså ikke lagre en node, og vi kan heller ikke sende mer ut selvsagt enn det som er kommet inn. Så dette her blir da på en måte materialbalansen i problemet vårt. Og så har vi da restriksjoner på greinene. Vi kan ikke sende mer langs en grein enn det som er kapasiteten for greina. Slik at fra node 1 til 2 for eksempel, så er kapasiteten 30, slik at X1.2 må da være mindre lik 30. Og for X1.3 så er kapasiteten 25, så da må da X, nei ikke 25, men 35 står det her. Skal det være 25 da? Det skal sikkert være 25 i stedet for 35. Og X1.4, der er kapasiteten 35. Der er det riktige tallet. Og X24, der er kapasiteten 5. X25, der er kapasiteten 10, og så videre. Så det vi må liste opp, altså for hver grein, så må vi da ha en restriksjon som sier at mengden langs greina må være mindre lik kapasiteten til greina. Så det blir restriksjonene våre. Og regnearket vårt blir da forholdsvis enkelt. Vi kan nå starte fra scratch her nå, slette variablene våre. I det her er det listet opp en tabell for alle greinene fra 1 til 2, 1 til 3 og så videre. Så her har vi da listet opp alle greinene våre i nettverket. Her er listet opp kapasitetene til de ulike greinene. Og ja, ta bort den.
her da lista alle nodene. Vi hadde 8 noder, eller fra A til H, og navnet på dem. Og beslutningsvariablene er altså verdien langs alle greinene her, inklusive returgreina. Så dette er beslutningsvariablene våre. Men verdien på returgreina fra 8 til 1, det er også målfunksjonen vår. Verdien på den greina der skal maksimeres, men det er samtidig en beslutningsvariabel. Det er den siste beslutningsvariabelen her, ser vi. Så hadde vi restriksjoner om at det som kommer inn en node må være like mye som det som går ut. Og det er her beregnet i en sum. Vi har tatt sum inn minus sum ut, og det skal være lik null. Så det betyr altså at vi kan hverken lagre noe, eller vi kan ikke sende mer ut enn det som kommer inn. Så sum inn minus sum ut skal være lik null. Det er da denne restriksjonen her. Og som jo blir det samme som å si at sum inn skal være lik sum ut. Når differensen skal være lik null, så må jo da det som kommer inn nødvendigvis være like det som går ut. Men her er det der forenklet gjort om til en formel. Sum inn minus sum ut, og så ser vi at den differensen skal være lik null. Det blir den restriksjonen der. Da har vi tatt med alle nodene. Det blir materialbalansene våre, for å si sånn. Den restriksjonen her. Den sikrer oss at det som kommer inn i en node skal være like mye som det som går ut. Og så kommer da betingelsen om at det som sendes langs en grein, men er mindre lik kapasiteten til greina. Og da gjenstår det egentlig bare å løse problemet, trykke på solve. Da skal vi altså finne disse mengdene her, x-variablene våre, for alle greinene, inklusive returgreina. Så skal vi maksimere verdien på returgreina. Men slik at det som kommer inn igjen nå, det må sendes ut igjen. Følgelig så får vi på en måte en evig loop her. Det som kommer inn må sendes ut. Og da blir det på en måte en evig runddans det her. Og trykker vi på solve her nå, så får vi forhåpentligvis løsningen vår. Da får vi at kapasiteten, den maksimale vi kan sende i retur, er 55 enheter. Følgelig så greier vi ikke å sende 60 tonn hvert døgn her. Vi greier maksimalt å sende 55 tonn. Så vi blir litt på underskudd her da, kapasitetsmessig. Dette problemet her kan vi løse uten sånn returgrein. Så vi trenger altså ikke den returgreina som er listet opp her. Vi trenger ikke den virtuelle greina. Det vi da gjør er å maksimere sum innstrømming til endenoden. Altså fra node E, F og G. Så vi summerer alt som kommer inn til node H. På den måten så maksimerer vi da hvor mye vi kan sende inn til utbyggingsstedet H her. Så nå summerer vi alt som kommer inn til node N, dette tilfellet node 8 da. Det vil si fra node 5 til fra node 6 og fra node 7. 5, 6 og 7. Da summerer vi alt som kommer inn til node N, altså node 8. Det blir målfunksjonen vår. Ellers er jo da de samme materialbalansene, altså det som kommer inn til en node, må være like det som går ut. Men dette gjelder bare transittnodene. Og node 1 og 8 er ikke transittnoder, altså startnoden og stoppnoden er ikke transittnoder. Så vi har ikke med node 1 her, og vi har ikke med node 8. De var med i sted når vi hadde den virtuelle returgreina, for da ble plutselig alle nodene
transit nå da. Så, men disse restriksjonene her, materialbalansene, gjelder altså bare transittnodene. Og så kommer da betingelsene om at vi kan ikke overskride kapasiteten langs greinene, akkurat samme som i sted. Samme betingelsene der. Så hvis vi nå kikker på regnearket vårt, går vi til neste grein her. Så har vi altså en grein mindre. Vi ser at nå har vi ikke mer returgreiner. Den er borte vekk. Så fra 8 til 1, den greina er nå tatt bort. Så vi har en variabel mindre. Vi har heller ingen restriksjoner på materialbalansene på node 1 og 8. For det er ikke en transittnode, det er enten en startnode, eller en tilbudsnode, eller en etterspørselsnode, for å si sånn. Men nå har jeg delt opp, beregnet sum inn og beregnet sum ut. Og så hadde vi altså restriksjonen som sa at sum inn skal være lik sum ut. I stedet så hadde vi sum inn minus sum ut, og sa at differensen skulle være lik null. Det var i forrige modell. Det var det, på det arket her, der hadde vi slått sammen det, tatt inn minus ut og satt at den skulle være lik null. Nå sier vi at inn skal være lik ut. Så nå har vi altså delt opp det i to da. Men disse restriksjonene der gjelder altså ikke node 1 og 8, eller tilbudsnoden og etterspørselsnoden, om vi skal kalle det. Tilbudsnoden har i vårt tilfelle egentlig ubegrenset kapasitet, så det her vi bryr oss ikke om, hvor mye som går inn eller ut. Og vi har jo ingen ut fra node 8 egentlig, men vi skal maksimere summen som kommer inn til node 8, altså fra 5, 6 eller 7 da. Da summerer vi, maksimerer vi innstrømmingen til node 8. Og på den måten finner vi ut hvor stor kapasitet nettverket vårt har, når vi da tar hensyn til at for hver grein, så må mengden langs greinene være mindre i kapasiteten. Så det er da kapasitetsrestriksjonene våre. Disse ukjente variablene være mindre i kapasiteten for hver sånn grein. Og løser vi det her, så får vi selvsagt samme verdi. Det maksimale vi kan sende inn til node H, utbyggingsstedet vårt her, det er 55 tonn i løpet av et døgn. Så da ser vi at vi kan løse dette problemet uten sånne virtuelle greiner. Da fikk vi en variabel mindre, og vi fikk også to restriksjoner mindre, for nå slipper vi restriksjoner for start- og stopp-noden, for å si sånn. Så det var maksimal gjennomstrømningseksempelet vårt. Og dette her står som sagt også i boka til Ragsdale, i kapitlet om nettverksmodeller der. Og da er vi faktisk ferdig med alle 44 eksemplene våre. Det som gjenstår nå, det er å gå gjennom repetere noen eksamensoppgaver, det tar vi den neste uke. Så da ble vi ganske fort ferdig med den siste timen her, faktisk. Og så ses vi om en uke.